får prøve å treffe en stender her. Den er jo vanligvis 60 cm fra hjørnet. Tror du at det blir sånn greit ut, liksom? Opp der, en i vater. Jeg sa jo når vi var på gjenbruk at det gikk an å male den i samme farge som veggen. Det kan jo hende jeg gjør en gang, men det nærmer seg jul. Jeg hadde lyst til å få den opp. Og den var jo veldig fin sånn som den var. Da har jeg lyst til å begynne å fylle opp i hylla. Ja, men det ble vel bra fint. Jul i stova. Da har jeg vært ute i hagen og hentet en grein med trollhassel, som jeg har tenkt å henge opp i taket. Så der, ja, det ble ikke så dumt. Så fint kan det bli med gammel julepynt. Og alt dette her er ombruk.